dekningstid når det gjelder revisjon, slik at vi regner med at vi skal få en byks på fire ganger, tenker jeg, og innenfor revisjon I Tyrkia I tiden fremover. Før vi også starter videre, Bjørn, hvor du? Bjørn Klingendeig. Yes, kan ikke lese deg opp. Gratulerer med dagen! I går så presenterte vi nye partnerledsagere I mørket. For at vi skal få mest mulig tid med Torvald sen etterpå, så skal vi gjøre det litt kort. Så jeg ber de jeg nå nevner navnet på, bare å reise seg, to og to, og så klapper vi til alle sammen når vi ferdige alle å reise, men dere kan bli stående. Det var Håkon Vik, ja, så det Inge Bjørg fra Arendal. Ja, se på de da. Ja. Så har vi